Vi skal dra i gang med den store romerske antikken. Og dette er kule greier. Dette er klassiske store filmer som Gladiator, som vi alle har sett. Vi har sett ufattelige dokumentarer om dette her. Dette er kule greier. Det romerske imperiet, det er kult. Det er skikkelig kult. Det er jo en forferdelig lang periode i historien. Det er mye som skjer, og etter hvert så faller jo dette Romerriket, og så begynner vi sakte, men sikkert å gå over i en middelalderperiode. Vi sier jo det at den romerske antikken strekker seg fra 753 før Kristus til 476 etter Kristus, da imperiet faller. Og vi deler det inn i kongetid, som er fra 753 til ca. 509. Og frem til 500-tallet så er det litt sånn tåkete, og vi veit veldig lite, men etter det så vet vi veldig mye mer. Republikken opprettes i 509 før Kristus etter opprør fra borgerne, hvor de grunnla et folkestyre. Og så faller republikken i 27, da keiserdømmet oppstår. Etter hvert så kommer jo da keiserdømmet, som jeg sier. Oktavian blir keiser, eller keiser Augustus, før vi da etter hvert sakte, men sikkert glir over i middelalderen, og det romerske imperiet faller i år 476 etter Kristus. Hvem var en romersk borger? Jo, i Roma så handlet det jo veldig mye om penger. Inntekt fra eiendom kvalifiserte til borgerskap, forbeholdt menn selvfølgelig, og det kvalifiserte også til politiske rettigheter. Borgere hadde jo rett til å stemme i folkeforsamlinger og rett til å stille som embetsmenn, men de hadde også en plikt til å stille som soldat. Hadde du et borgerskap, så hadde du også en plikt til å forsvare fellesskapet ditt. Kvinner og slaver. Kvinner var jo uten politiske rettigheter, og slaver ble sett på som eiendom. Men disse kunne frigjøres. Og så står det ikke innflytter her, fordi i motsetning til Aten så kunne du potensielt være en innflytter og komme fra et annet område og bli en romersk borger hvis du kunne stille med eiendom og du hadde nok inntekt. Så den romerske antikken handler veldig mye om, altså det å være romer og det å være romersk borger, handler veldig mye om hva du kan gi Roma. Og det kan jo også forklare noe med at Roma tenker jo at makt er penger er makt, og krig er makt, og vi kommer til krig etter hvert, fordi det er også en av disse årsakene til hvorfor det romerske imperiet blir så vanvittig svært. Men det er også en av grunnene til at de faller etter hvert, for de mister jo fullstendig kontroll. De forsøker jo å dele det i to, det funker ikke, og så faller det etter hvert. I motsetning til Aten så ble jo borgerne her delt i to grupper. Du hadde patrisere, som var store landeiere, de kom fra de beste familiene, og de var en veldig liten del av befolkningen. De hadde politiske rettigheter og fordeler. Og så hadde du plebeiere på andre sida, som var vanlige romere, bønder, håndverkere. Og de utgjorde en stor del av befolkningen. Det var de som det var flest av under den romerske antikken. Så er det litt om hvordan ble dette her styrt, da. Alt dette her må jo styres på et eller annet måte. Og vi sier jo det at Roma ble jo styrt av de rikeste. Makten ligger absolutt hos mindretallet. I motsetning til demokratiet i Aten, hvor vi etter innføringen av demokratiet, hvor man får en del reformer som setter i gang demokratiet, gjør at man flytter makten fra fåtallet til flertallet. I Roma så er det absolutt de rikeste og fåtallet som styrer. Vi sier jo det at Roma er en aristokratisk republikk, altså en oligarkisk republikk også, fordi oligarki betyr jo at det er et fåtall av mennesker som styrer, en liten gruppe. Men en aristokratisk republikk betyr jo det at det er de rikeste som styrer. Så igjen så kommer det igjen dette med penger. Penger avgjør hva du egentlig har av rettigheter og makt i samfunnet i Roma. De rikeste hadde jo monopol på de politiske embetene, senatet og den politiske diskusjonen. Og så var det et begrenset borgerstyre. Altså, borgerne fattet vedtak,
styrt av elitens makt og tradisjon om at altså eliten leder. Så i Roma så var det jo, det var jo et begrenset borgerstyre, men de ble jo konstant påvirket av eliten og den tradisjonen om at det er eliten som det leder. Republikken var på ingen måte demokratisk, fordi demokratisk betyr jo at folket styrer sammen, mens republikk handler jo det om at noen styrer for seg. Så var det jo dette her, de hadde jo embetsmenn. På lik linje som Aten så hadde de embetsmenn, og de var jo på en måte den utøvende delen av samfunnet. De ble valgt til også å gjøre oppgaver, men det var kun de rikeste som kunne stille. Og disse var valgt gjennom folkeforsamlingen. Man har senatet, altså byrådet, og det her makten ligger i Roma. De hadde som oppgave også å gi råd til embetsmenn. Og mye av grunnen til at, at makten er liksom sentralisert og ligger inni her, er på grunn av det vi kaller for det patron-klientsystemet. En patron er en mann i det politiske systemet i Roma som hadde mye makt, hadde mye penger, og gjerne da også satt i dette senatet. Disse patronene ga beskyttelse og penger til klientene sine, som var altså logisk sett folk som var lavere rangert i samfunnet, så rent hierarkisk. De var lavere på rangstigen, rett og slett, og de trengte jo å på en måte kunne få være med. Og da tilbød patroner beskyttelse og penger mot at disse klientene ga støtte til patronen sin ved for eksempel valg. Folkeforsamlingen hadde muligheten, altså de valgte nye embeter, de valgte lover, og de var med på å skape krig og avslutte krig. Og alle, på en måte alle romerske borgere var med der, med en viss inntekt kunne være med, og alle kunne møte i folkeforsamlingen, og denne var sterkt påvirket av senatets påvirkning. Så vi ser jo hele tiden at egentlig alt som skjer i Roma handler veldig mye om det som skjer gjennom senatet. Altså, det er i senatet makten ligger, og det er her ting styres. Det er liksom fåtallet som styrer her sånn. Det er jo noen politiske forskjeller mellom Aten og Roma. Aten var jo et direkte demokrati, som betyr jo at du selv er ansvarlig for å møte på og ta del i politikken. Møtte du ikke opp, så hadde du heller ikke noen innflytelse. I Roma derimot så var det en aristokratisk republikk, som betyr at det var de færreste og de rikeste som styrte, som betyr at resten hadde egentlig ikke så veldig mye mer å si annet enn ja eller nei ved valg. Makten i Aten ligger jo hos flertallet etter at demokratiet innføres, mens i Roma så ligger jo makten hos de rikeste. Aten hadde talefrihet, det at alle kunne tale i folkeforsamlingen, mens Roma har jo ikke talefrihet. De skulle jo bare si ja eller nei. Mens all den politiske diskusjonen i Aten, den skjer jo mellom alle sammen. Rik som fattig, så diskuterte de om forskjellige saker, uavhengig av hvor du var på denne rangstigen. Mens i Roma så var jo den politiske diskusjonen forbeholdt embetsmenn og senatet. Det er som sagt her ting skjer da, i Roma. Og så er det jo litt om den romerske ekspansjonen. Nå kommer jo Roma til å vokse til det gigantiske imperiet det etter hvert blir. Og i denne perioden så renner pengene inn til byene. Fordi Roma ble jo styrt fra byer, sant? Og den romerske ekspansjonen sier vi at etableres i to faser, med at de erobrer Italia mellom 509 og 265 før Kristus, og de neste 200 årene så skal de erobre de svære områdene rundt Middelhavet. Romerne hadde en veldig sterk militær kultur, de tenkte det at krig er makt, og makt er penger, og penger er makt, sånn at ting bare rant og rant og rant inn hos romerne, som gjorde at de kunne bruke mer penger på forsvar og større hærer, for å så da også erobre større områder og ta, liksom, ta en større bit av kaka, rett og slett. Fordi hvis dere så på det første bildet som vi så av det romerske imperiet, og hvor svært det er, så er jo dette her mye av grunnen. Romerne var, unnskyld meg, sinnssykt gode på krig. Dette er det de kan. Og erobrede områder ble ofte kalt for provinser, og i disse provinsene så la man skatter og avgifter på de som bodde her.
Genialt, for da kommer jo pengene inn. Du, jeg erobrer et område med hæren min, og jeg pålegger de som bor der, om at dere skal få bo her, men jeg pålegger dere om også å betale meg skatt og avgifter på ting dere gjør. Det gjør jo at pengene renner inn hos meg, og så bare lar jeg de styre for seg selv. Imperiet handlet veldig mye om bykulturen. Altså disse provinsene ble jo styrt gjennom byene. Og da kommer vi jo til denne provinsadministrasjonen. Altså, for romerne så handlet det om å ha kontroll, og man skulle ha kontroll på disse små provinsene. Dette var som regel selvstyrende provinser, men konstant under romersk kontroll ved at romerne i ny og ne sendte embetsmenn for å sjekke at ting ble gjort. De som bodde i disse provinsene, var jo underlagt å følge den romerske loven, betale skatt og sende tropper. De var jo pålagt å sende tropper og holde en god administrasjon, for romerne var jo glad i kontroll og struktur og orden, ikke sant? Og oppførte du deg så, og fulgte lovene, så kvalifiserte du til å få et romersk borgerskap. Og det var jo også ganske attraktivt, ikke sant? Fordi da ble man jo mer motivert til å følge lovene, for man faktisk etter hvert hadde muligheten til å skaffe seg et romersk borgerskap. Og dette bidro til at det romerske imperiet holdt sammen godt med bruk av svært få ressurser. Sånn sett så var det jo egentlig ganske, ganske genialt, fordi romerne var gode på dette her. De var gode på å styre dette her. Men så begynner denne her uroen å vokse. Og ting skjer, ikke sant? Hæren profesjonaliseres, fordi etter hvert så fikk man et såpass stort behov for en hær at de begynte til og med å lønne folk for å så slåss på heltid. Og så skapte man i tillegg ganske sterkt bånd mellom patronene og klient, fordi man lønnet soldaten for å krige. Og det er jo litt det samme som dette patron-klient-systemet, fordi jeg som general gir deg penger mot at du kriger for meg, og det gjør at båndet vårt blir ganske sterkt. Fordi jeg gir deg penger, og du kriger for meg. Så vi jobber jo på en måte på lag, selv om kan diskuteres hvorvidt rettferdig det er at jeg skal sendes i døden og få litt penger for det, og uansett så kommer de. Ja, det kan diskuteres. Så soldatene ble på mange måter generalenes klienter. I tillegg så splittes jo den politiske eliten. Noen ville ha det som før, mens andre ville ha endring. Og dette ender i borgerkrig mellom 49 og 31 før Kristus, altså år 49 og år 31 før Kristus. Cæsar går ut i krig mot senatet i Roma, og de slåss i 8 år, og han etablerer seg som keiser. Det som skjer da, er at klientene, altså Cæsars klienter, Cæsar var jo patronen, ikke sant? Klientene myrder Cæsar, som lot dem leve etter borgerkrigen, fordi Cæsar tok absolutt all makt. Og det kunne jo ikke klientene finne seg i, for de tenkte jo på Romas beste. Og de tenkte at han her må bort for at Roma skal kunne overleve. Oktavian blir jo da, altså nevøen til Cæsar, vinner de neste borgerkrigene, og da oppstår da også keiserdømmet i år 27 før Kristus. Og absolutt all makten sentraliseres rundt denne mannen. Se på han, først og fremst se på gutten. Han er gutten, se på mannen. Han er jo så pent dekorert. Han har en fantastisk krone. Det oser liksom, det oser militært. Det oser makt da, av mannen, om hvordan han ser ut. Og det er jeg personlig så syns jeg dette her er flott å se på. Som sagt så sentraliseres jo all makt rundt denne mannen, fordi hele Romerriket var lojal mot Augustus. Keisermakten gikk jo i arv, eller så skiftet det ofte på grunn av borgerkrig. Som oftest så var det adoptivsønner og ikke egne for å ikke få det til å virke som et kongedømme. Også ganske smart. Romerrikets nedgang og fall. Nå begynner jo Romerriket også å slite litt. De går jo gjennom en hel del kriser som etter hvert skal føre til at rett og slett hele Romerriket deles i to, i et forsøk på å også redde Romerriket. Men de lykkes jo ikke, og Romerriket faller da. Altså den siste keiseren avsettes i 476 etter Kristus. Men
De går jo gjennom en militær krise, og problemene starter jo allerede på 200-tallet etter Kristus med store administrative utfordringer. Du har en militær krise på den ene siden, hvor germanske stammer skaper press på romerne, og dette er veldig vanskelig å holde styr på. Og det gjør at det blir ingen flere erobreringer, som igjen fører til at romerne får ikke noe penger. Og da er det vanskelig å ekspandere et såpass stort rom, et stort rike og imperium fra før, når pengene egentlig ikke kommer inn lenger. I tillegg så er det en politisk krise med at 69 keisere er keisere i løpet av 50 år. Og det er jo ganske utfordrende, for det gir jo ikke noe stabilitet. Det skaper jo bare ustabilitet. Så mye roteringer og mye skifter, det skaper gjerne uro. Det kan man også se på moderne arbeidsplasser, at hvis man skifter ut en leder veldig ofte, så har jo de ansatte problemer med å så tilpasse seg den nye lederen og deres måte å drive et sted på. Så kan du dra noen forskjeller mellom det moderne samfunnet og hvordan vi påvirkes av store lederskifter hele tiden. Vi har jo en økonomisk krise også, hvor inflasjonen kommer, gjennom at prisene stiger, og derfor så resulterer det i at man får en redusert handel, og man får også et redusert jordbruk, og man etter hvert går over til noe som heter naturalhusholdning. Det er at vi bytter varer istedenfor å kjøpe, og da begynner vi faktisk å nærme oss middelalderen, for det er jo det spesielt den tidlige middelalderen handler om, at da går vi fra en pengeøkonomi til en naturalhusholdning, hvor man istedenfor å kjøpe ting med mynter og penger, så bytter man istedenfor. Rett og slett fordi man hadde ikke penger. I tillegg så resulterer jo epidemier i at befolkningen reduseres med hele 20%. Og i løpet av 300-tallet så får vi en hel del sånne negative reformer som skaper enda mer uro. Man får en sentralisering av makten rundt keiseren. Altså keiseren utnevnte hjelpekeiser og tusenvis av byråkrater som erstatter det lokale selvstyret, nettopp for å ta kontroll, prøve å vinne litt tilbake kontroll. Fordi nå merker man at romerne skjelver litt i buksa, og det er ikke lenge til før hele imperiet bare rakner fullstendig sammen. Befolkningens lojalitet synker fordi skattene økte. Privilegier ble redusert, og mange rike begynner nå å flytte ut mot gods fordi det rett og slett ikke går an å bo der lenger. Altså, det er for dyrt å bo der, og privilegiene forsvinner. Og da tenker jo jeg selvfølgelig at hadde Oslo vært altså, kanskje et dårlig eksempel, men hadde skattene økt veldig mye bare i Oslo, og hadde jeg gått ned i lønn og jeg hadde mistet privilegiene mine, så hadde jeg jo selvfølgelig flyttet til et annet sted hvor jeg kunne få mer igjen for det jeg betalte. Og det er jo litt av det som skjer her, med at mange nå velger å flytte seg ut på gods og være litt sånn selvforsynte, og ikke være avhengig av romerne, sånn sett. Kristendommen etableres, altså den innføres, og det er jo også et forsøk på å reetablere lojalitet. Og den ble jo introdusert i hovedsak for å prøve å samle folket. Men Romerriket deles i år 395 etter Kristus, fordi nå er det rett og slett umulig å holde riket samlet lenger. Og i et desperat forsøk på å redde Romerriket, så deler de det i to. Og i tillegg så får vi en stor folkevandringstid i årene mellom 400 og 600 etter Kristus. Hunere, altså nomader på hest, angriper Dunau-området fra 370-tallet, som da også presser gotiske og germanske folkegrupper inn i Romerriket. Og det setter jo i gang en stor folkevandring. Og disse angriper da Romerriket, og da knekker riket fullstendig sammen. Germanere krysser Rhinen i år 406 etter Kristus. Vest-Romerriket mister fullstendig kontrollen i løpet av noen tiår, og Roma plyndres i år 410 etter Kristus. Nå er det ikke så veldig mye igjen av Romerriket, og Vest-Romerriket faller i år 476, da den siste keiseren blir avskaffet. Og så tar jo middelalderen form. Nå er jo på en måte Romerriket litt sånn ferdig. Middelalderen blir til etter hvordan det romerske samfunnet endres gjennom de 300 årene i senantikken, altså fra år 300 til 600 etter Kristus.
Gods på landet pga. folkevandringstida. Ikke sant? De flytter på seg, etablerer gods og er selvforsynte til en viss grad foreløpig, fram til vi kommer til tidlig middelalderen. Og erstatter byene sånn rent administrativt. Man får gods på landet. Man går fra pengeøkonomi til naturalhusholdning, altså bytte av varer. Og hæren blir mer fokusert på hester, altså kavalier, kavaleri enn infanteri. Så vi er liksom på vei mot riddertida. Det er bare å se på Game of Thrones, det er jo middelalderen på sitt beste. Der er det jo mye hester, og egentlig veldig mye rart, men Game of Thrones skal jo representere en middelaldertid. Folk bor på hver sine gods, de er selvstyrte, de holder på for seg selv, og så kriger de litt sammen. Og så fremstår keiserne mer og mer kongelige. Og det er jo litt av det her vi skal snakke om i den neste videoen som jeg skal lage om middelalderen, hvor kongemakten er svært desentralisert på starten, fordi godsene ligger overalt, og makten er spredt utover et stort område. Og da gjør kongen visse ting for å prøve å gjenvinne denne makten, som etter hvert skal føre oss til eneveldet. Og det er på en måte det som da tar oss inn i den middelalderperioden. Men det kommer i neste video.